hei. Og husk å abonner og like og subscribe, som han sier. Jeg heter William, og han heter Victor. Vi vil ha gøye YouTube-videoer med dere som ser på. Vi håper dere liker eller abonnerer eller subscriber på denne videoen. Vi blir bare så glad. Og fortell mange om den. Nei, bare Calvin. Nå skal vi bare... Nå blåser det så fælt. Men nå skal vi snakke om... Nå skal jeg synge en sang. Liverpool, for de som er Liverpool-supportere. Jeg skal fortelle om Liverpool, selve Liverpool. For Liverpool vant ligaen er helt bra. På så mange år har de vunnet ligaen. Helt herlig, til og med koronatid har vant de. Det er helt sjukt. Fortsatt er det koronatid, men vi lager en video for at dere skal ha det like gøy. Koronatida, alle. Ja, og vi gleder oss nå til å fortelle. Nemlig, min familie er ganske gjerne til det er jeg også. Og han er faktisk også, når han heier på United, han fikk en United-hat med UN. Så det var litt dumt for han gikk. Åh, meg. Men vi ble glade da Liverpool vant ligaen. Han så den kampen. Min familie fikk ikke på den Liverpool-kampen. Det var en Liverpool-kamp i går. Og da så vi helt på Bodø-Glimt. Mot et annet lag, og så ble det 6-0. Forklart. Det var bra i spillet, ja. Og så, nå begynner vi å snakke om Liverpool. Ordentlig Liverpool. At Liverpool er dritgod. Du vet, Alisson, han bare redder alle. Det var ikke det vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om trening. Og så skal vi snakke om trening også. Masse ting dere kan gjøre. Vi skal faktisk gjøre det. Ja, nei, vi skal vise hvordan man gjør det. Nei, vi skal fortelle. Ja, vi skal også, om trening. Vi skal også trene. Ja, vi har trent mye. Det er episoden om fortelling om Liverpool og trening. Vi kommer til å spille fotball. Og noen ganger, og sånn, og litt og datt. Fortnite og... Ja, ja, sånn. Og... tenk... Vi har aldri vært med på Free Fortnite Cup før. Det er min første gang nå. 24. august. Det er i morgen. Please og like oss. Please! Og abonner. Vær så snill. Vi skal nå begynne å snakke. Tenk at Liverpool har mange gode ting. Når noen ble selt, så kjøpte de Alisson og en annen. Jeg ikke husker hvem det var, men det var helt rart. De var ganske gode. Alisson ble den beste keeperen i hele verden. Og tenk at før så ble Jørgen Klopp kalt for Jørgen Klovn. Men det stoppet etterpå. Det likte da ingen av. Det likte ikke jeg. At du egentlig ble kalt for Jørgen Klopp ble kalt for Jørgen Klovn. Det likte jeg ikke. Men vi skal nå
snakke enda mer om Liverpool, og vi elsker oss til neste episode. Nemlig, nå skal vi begynne. Ordentlig. At trening. Vet dere at... Og mye. Ja, mye. Nå skal vi ha det gøy. Og moro. For... Dette var bare info over vår YouTube-kanal. Ha det. Nei, vi skal ikke si ha det nå. Vi glemte å fortelle. Vi må jo... Ja. Henter du... Ja, nå skal vi vise den fine binga vår. Vi elsker binga vår, altså. Det er skikkelig bra. Det er bra å være i den, da. Det er bra. Det er dritbra det. Å være i binga. Man blir bare så glad. Man blir gode proffe. Akkurat som Mane hadde hull i fotballskoene sine. Han var dritgod. Fordi han kommer der. Og der kommer han på Liverpool. Skjønner dere? Liverpool er helt magisk. Men nå liker vi... vi bare... Husker dere at det bare var Barcelona skortet 3-0 i en kamp? Og så kom Liverpool og bare 4-0 neste kamp. Det var helt sjukt, ikke sant? Alle ser der ute at Liverpool er et stort lag. Liverpool er et ganske stort lag. Nå skal vi fortelle mer om neste episode. Ha det! Husk å like, abonner og subscribe!